Hei, jeg heter Rolf og kommer fra et selskap som heter Unlisted. Dette en demonstrasjon av det Øyvind fra Bønnesundregisteret og jeg har laget under et Norges Bank hackathon som vi presenterte I Norges Bank den 19. Januar. Vi har også fått god veiledning av Robin fra Symfoni, I tillegg til at han har laget bridgen for å overføre penger mellom Ethereum blockchain som Norges Bank bruker og Arbitrum-kjeden som Brønnøysund bruker. Vi har I løpet av hackathonet laget en aksjehandelsplattform for unoterte aksjer, som dere ser her. Plattformen benytter BRØK som bruker blockchain-teknologi for å muliggjøre deling av informasjon om selskapenes aksjeeiere og overføring av aksjer mellom personer. Plattformen bruker digitale sentralbankpenger som betalingsmiddel, og pengene overføres mellom kontor under kjøp og salg av aksjer. For denne demonstrasjonen har vi funnet opp to brukere, en som heter Bob, og en annen som heter Alice. Her ser vi oversikten over aksjeporteføljen til Bob. Den hentet fra BRØK og viser alle aksjene som Bob eier. Og under har vi en oversikt over de siste transaksjonene som Bob har gjort. Som dere ser I tabellen, viser den profitten Bob har hatt ved hvert salg og skatten han har betalt. På høyre siden har vi lagt til en seksjon som lages spesielt for denne demoen. Derfor følger vi på balansen på kontoene til de forskjellige personene og på balansekontoen til skatteetaten. Den øverste balansen på kontoen til den personen som pålogget, og den nederste balansen på kontoen til skatteetaten. På venstre siden her så ser dere menyen som viser oss som jeg har tenkt at dette kunne eksistere I resten av infrastrukturen vi har på vår plattform I Unlisted. Nå vil Bob selge aksjer I selskapet Cheap Shipping. Her ser vi at han har 362 aksjer. Bob velger at han vil selge 40 aksjer til en pris av 100 kroner aksjen. Trykker opp på selg. Det ble nå opprettet en aksjesalgsforespørsel I portalen. Og vi går nå over til Alice. Her ser aksjeporteføljen til Alice. Vi kan se at her det ingen aksjer I selskapet Cheap Shipping I dag. Vi går på aksjehandelsplattformen. Alice ønsker å kjøpe disse aksjene I Cheap Shipping. Hver aksje koster 100 kroner, og vi har 40 aksjer. Det vil si at man betaler 4000 kroner. Vi ser at dessverre så har ikke Alice nok penger på kontoen akkurat nå, så da må hun overføre penger via bridgen. Vi nå inn på bridgen og ser at Alice har 23430 kroner på sentralbankblokkjeden. Vi velger å overføre 3000 kroner til Arbitrum. Der gikk det gjennom, og vi går da tilbake til aksjehandelsplattformen. Vi da tilbake på aksjehandelssiden. Dere kan se at Alice har fått de 3000 kronene inn på kontoen her. Alice finner da tilbake til Cheap Shipping aksjene vi vil kjøpe, og trykker kjøp aksje. Kjøpsummen blir nå trukket fra kjøperens konto, så regner systemet I bakgrunnen ut hvor mye profitt Bob har hatt med dette salget. Ut fra profitten beregnes skatten som overføres direkte til skatteetaten, og de resterende pengene blir overført til Bob. Hvis du nå ser på aksjeporteføljen til Alice, så kan vi se at aksjen I Cheap Shipping har nå kommet inn. Og vi kan også se I transaksjoner at det kommet en ny transaksjon, som det nå akkurat gjennomførte. Vi kan nå gå over til kontoen til Bob. For dere som følger godt med, så kan nå se at Bob har fått 40 mindre aksjer I Cheap Shipping. Han har fått mer penger på kontoen, og skatteetaten har også fått mer penger på kontoen.
Det hade tidigare blivit upprättat en salgstransaktion. Salget hade en förtjänst på 960 kronor och på det som att han betalade 1498 kronor I skatt. Grunden till att profiten blev så hög är för demon sin del som vi satt inköpsförbind på alla aktier till 1 krona för att beräkna förtjänsten. Bob är nog jätteförnöjd med att ha fått sålt sig ut med en stor förtjänst och skattetaten är minst lika förnöjd med alla pengar de har mottagit. Det var det jag hade att visa så långt, så får vi se vad framtiden bringer oss på blockchain.